det som er min hoveddrivkraft i dette her, det er den gleden å jobbe med dem hver dag. Og liksom se at den blir bedre. Det er det som driver meg. Jeg har 5 topphester som på en måte som jeg satser sport med. Og så har jeg 4 som alltid kommer og går. Som jeg, enten så har jeg kanskje noen i ridning, for andre som ikke i selv. Eller så har jeg en unge som jeg skal selge for å tjene litt penger. Men Viego var kapten først. Han syntes han var litt liten, og det var liksom, han følte seg heller ikke helt klar på. Og så fikk jeg han da. Det har vært hardt arbeid, men jeg har hatt utrolig gode støttespillere, så det er vel det som på en måte gjør at jeg har klart å være her i dag, fordi at sånn som pappa og Johan og jeg rir, koster jo veldig mye, og det vet jo alle som driver med, så at man kan kjøpe en billett, men det er månedsutgifter som er dyre, og vi er mye ute og reiser, og det er utgifter, men jeg har hatt veldig bra sponsor, jeg har hatt bra klesponsor, og kraftfort til hester, lastbiler, personbil. Det har liksom vært mye bra støttespillere rundt meg som har gjort at jeg kan holde på. Og nå på en måte driver vi sammen, men vi har på en måte hver vår hovedsponsor som er i hovedhestene våre. Mange som tenker sånn at du må ha 10 topphester for å drive, men det er bare matching på det som planlegger stemmer og gi dem regelmessig trygg. Og det er jo det som har blitt veldig skummelt nå, da, det at du kan ri hver uke. Du kan ri hver helg om du vil. Jeg har langsiktige mål, der jeg vet at september er en roligere treningsperiode, men jeg legger uke for uke å gjøre. Ja. Så de går mye hester, jeg gjør det selv. Ja. Hestene går veldig mye på tur da. Veldig mye på trav og galopptur. På grunn av at når de har sesong og er ute og reiser, så får du ikke gjort det. Det er veldig dyrt å drive med hester i Norge. Alt er mye dyrere enn når du bare tar til Sverige og Danmark. Vi må importere veldig mye fôr. Høy, flis, strømregninger høyere, smed er dyrere, veterinær. Altså, alt er mye dyrere. Årstidene hjelper jo også med at det er veldig heavy vinter, som gjør det vanskelig å drive med. Spesielt for folk som er på lavere nivå, som ikke har da, sånn som vi har, et anlegg. Når jeg finner hester, så liker jeg ikke så alt for små hester. Jeg liker at de er liksom små, kompakte, men har veldig mye blod. Når jeg virkelig må, når jeg blir satt i press, eller er på Nations Cup, eller World Cup og sånne ting, når jeg liksom blir satt i en posisjon der jeg må prestere, da er jeg best. Å vinne OL. Jeg har alltid drømt om å ha tatuering. Jeg har aldri tatt det, for jeg har ikke visst hva jeg skal ha. Hvis jeg vinner OL, så skal jeg ha OL-ringene med gold.